Sånn, da har jeg akkurat fullført en treningsøkt med min Powerbreed K5-modell for å øke og styrke min lungekapasitet. Dette er noe vi i Team Høvla 24 gjør to ganger om dagen. Pustemuskulaturen er en muskulatur som får trenes opp på lik linje med alle andre muskulaturer i kroppen. Dermed gir dette oss en stor fordel til å prestere enda bedre i skisporet. Følg oss gjerne på vår hjemmeside og Facebook-side for mer informasjon senere. Takk for meg. Hei!